Gir vi pasienter og brukere eierskap til behandlingen de mottar og løsningene som velges, så har vi litt større sjanse for å lykkes. Vi i forbrukere og pårørende organisasjonene ønsker oss flere tiltak rettet mot pasientenes behov for kunnskap. For hvis de ser mulighetene som kan ligge i pakkeforløpet, så er det også en større sannsynlighet for at vi får til å skape en endring gjennom dette. Før oppstarten av pakkeforløpet valgte vi å gjennomføre noen pasientintervjuer hvor de kunne fortelle om opplevelser de hadde hatt med den behandlingen de fikk hos oss. Dette synes vi har vært et veldig nyttig utgangspunkt for forbedring av tjenesten, og det kommer vi til å fortsette med. Når barn og ungdom utvikler psykiske helseplager, så kan det være veldig vanskelig både for ungdommer som selv skal søke hjelp, og foreldrene, å vite hva som er rett hjelp. Derfor har vi vært opptatt av å utvikle informasjon på nett som er lett tilgjengelig, og som beskriver både ulike psykiske helseplager, og hva som er tilbudet i ulike kommunale instanser, og hva som er innholdet i et pakkeforløp i BUP. Ideen og visjonen om pakkeforløp er god. Jeg tror imidlertid at skal vi få dette til, så trenger vi drahjelp fra pasienter. Pasienter og brukere som har kunnskap om pakkeforløp, som har kunnskap om sine rettigheter. Først da tror jeg visjonen pakkeforløp kan bli til virkelighet. Jeg tror at pasienter og brukere kan være viktige endringsagenter i forhold til å skape en mer kunnskapsbasert praksis. Ta med et eksempel feedbackverktøy, så tror jeg at hvis pasientene har kunnskap om feedbackverktøy, så vil de også se nytteverdien de har for deres egen behandling. En av anbefalingene på pakkeforløp er jo bruk av feedbackverktøy. Og i enheten vår så er det 90% som har tatt i bruk feedbackverktøyet FIT. Og vi ønsker å være en pådriver overfor spesialisthelsetjenesten i forhold til det. Det har vært en stor investering for oss, men vi tror at vi gjennom det klarer å gi bedre helsetjenester til folket.